Jeg fein å kunne være samme vettikon her I dag, til å kunne tale evangeliet om Jesus Kristus. Og vi når særlig tog nå, til julen, og tog være med bådskaper om julene, ikke om julehalt, men om bådskapen som attanfor julen. Om Jesus Kristus som kom I heimen, og fødder I Betlehem, som hater halte hese der. Og I Jesus samband for jeg lese et år i Johannes evangelium, eller til 2 skrifter som jeg leser, og det hettar. Jesus taler I ta atter til Torra og sier, jaus hamsens. Tann og fylgjer mer skal ikkje genga I myskre, men heva jaus løfsens. Og så et annet langrute, trygg vi av jause, medan tid heva jause, så tid kunne være bøtten jausens. Jeg husker ofte om skaparverket. Det alltid hodtidje med vi skaparverkene. Hetta som vi suttja, av somre og av vetre, hvordan underfullt alt dette gjørst, og hvordan det taler til okkara. Bibelen sier at I opphavet skapte god himmel og jør. Og han gjør det ved åresøynen. Guds skaparverk så vel skipa, og god skilte myskre alt var mist, men så sier han være jaus, og alt ble jaus, og jeg mengen hoksa med disse løtene. Ta I god skilte jause fra myskrenon, og god sier være jaus, og så han det hever jaus være. Myskre kallar han nått, og jause kallar han det, og så skal det skriva at kvöld vær og morgon vær fyrsta det. God setter skaparverket I gang. Da vi hoksa om skaparverket, hoksa om stjøtnene, hoksa om jørene, og hoksa om mannen, og solene. Hoksa om at god avsette var, sommar, hest og vetur. Da vi hoksa om mannen, så hoksa ofte om føringar som for at utrører. Tog at utrører lykjentene, eller streimeren I fyren okkara, han immun til mannen. Og det hoksa om hvordan lengt mannen borster fra okkon, 340.000 kilometer bortere, at han avvirker streimen som reker I fyren okkara, ta mot undrast og sia, akvar en veldig god som har sett alt dette her I versk. Og jeg husker ofte om den sannsyn, ta tøknande og I undran herre drottur, mer bistast høyne allheims skapar versk, ta stjøtten og fjöld, ta kvødle tår og slottur, og I ødlom skjepnum pregvast håndun sterk, og så lesna det. Herren god, stendur attanfire, alt dette her. Og nå, og jeg vil komme til disse tøyene, hver julen om, så hoksa vi om et her et negv myskur, siste dager ferden atter om bak, og I rønt og veru det så at ta nastan mist atlan samlan dagen og vi lunsjast etter jausen. Og sjálfur har vi det sålesnar at ta det for hatla imot myskrenon, at han langsta det og junimanna, og jeg kommer langt fram og ta mysknar, så suttje jeg fram og imot 21. desember, suttje fram at ta for å byrja at lusna atrater, og ta øyna for verer allgjøst, tja okkon her I fyrjon og sommare for å komme. Og så les det tøyen om jóltøyer. Virkar kanska tung, og virkar kanska sindi møte mykjen tja mongon, og ikke minst I hesen døven hver vi hava haft ageng vi kjente en søtt som herja så langt I middel okkara og I öllun heimen. Så langt vi etter noen lattare og noen jausen.
Det var natta Jesus kom. Det var etter kveld til disse nattene at disse hirmennene var ute av marskene. Og i Bethlehem, her er mengan her vært, og vært ute her som alt dette her gikk fyrir. Natten var myrk, og heser hiraner tar kjent på alt her og vandret og gjør det her, for jeg halta vildur bostur fra seien, som annars hei kunna være tidsen av ulvun og øron som var her ta. Men hesa løtna, ta bestes jævsa himle, og englande kom nyer, det var en myrktøy og søv og Israels ta. Rattelig myrktøy, av allan hatt. Falskje var under ramverjan, det var trust nyer av en fremmandar i hermeie, og de stund av etter betre tøyen. Og så var det Jesus kom. Og skriva stendur i Jesajas spatams år hettar at Jesus skulle komme. Og til underfullt, og skriva stendur såleis. At falskje som satt i myskre sa størst ljus. Og tøymon som sauto og i skugga deians rann opp av et størst ljus. Hiraner som hilde nottarvaktene her av Betlehems marskon hadde gjørst det og nætur. Og her som sagt, her sauto der. Da hadde sitte det etter det, natt etter natt, og gjørst det samme, og i år helst. Og så er det kanskje ikke mange som lustar etter evangelien, ja, men hatt har vi gjort før. Jeg har lust etter bådskapen, jeg har hørt det, og det har vært sagt det samme hver jeg fer. Men kjære viner som lustar etter disse bådskapen her, stekka av nå, fer ikke langer, men lusta etter disse bådskapen om frelse og evet liv som fire til at Jesus Kristus kom og i hendene heimen. Så hendene løten kan være ørvesinne kjatt her enn atler løter og i tøyne løyve. Det vant deg da kanskje ikke, da det førte lust etter som bådskapet, at nekka skulle være ørvesinne, at nekka skulle brøytast, men hesen bådskapet vil bort fram, og i det til tøyen, heter en halsan fra herren til tøyen, hesa løtum. Hesa løtum. Kjem Jesus fram vidtjatt her, hesa løtum, innskjer han at du skal oppleva nekka som så størst som hiraner av marskene opplevde. Ta vant av det ikke som sagt, ta finne ånga frabåen om det som så, åttan det som profeten Isaias og hadde boa, om at Jesus skulle komme, men hvordan han skulle komme, det visste ønsken. Og viner som lustar etter mer her i det, til vårt og ønsken vårt, hvordan Jesus kommer til okkara. Han kan komme av imiskan hatt til okkara, men han kommer alltid ut jøkken hetta livande året. Hetta året, hetta profetiska året. Mange vant av han kom inn i kongshattelen her. Her så borgerne var, og alt det ståra var, og stårfingna. Men Bibelen sier helt tydelig at det var ikke det ståra som Gud utvalgte seg her. Det var ikke det som var størst og i menneskens egen at han utvalgte seg her. Jeg skal lese noen ord for der som viser hvordan Herren og at Herren tek seg av til minste. Det har vi tog som hiran her, så var og tar ikke negv i mæte tja følge. Og det har der angat det være, kan man se hiraner i gamle døven. Det var kanskje vannvirter. Og tog det Bibelen sier dette at tid jo ikke mennesker viser etter holden, ikke mennesker mektiger, ikke mennesker habarner, når det som var heimen dørskaper utvalgte godser, for å gjøre henne viser til skammar, det som var heimen vakt, det utvalgte godser, for å
gjera hei sterska til skammar, det som heimen hei lydja tuja, hei til vannvirda, det som ønske vær, det utvalde god ser, for jeg gjera til ønskes det som vær neka. Herren utvalde ser, hesar hiranar til a vera tar fyrstum, og tar tåg og atler vi glede og imot i hesen her bådskapen. Du har kanskje hørt bådskapen fra badni av, bådskapen om Jesus, bådskapen om han som kom i Betlehem, bådskapen om han som levde i hele hjørne, som bare gjør det godt, som lei hendene av mennesker og til å bli frusk, som gjør det til blind og suttjande, og til lavne for å genga attrater, og enda til deg var røst opp. En veldig bådskaper og en veldig frelsare. Men det for hetta liv. Bådskaper som Jesus kom vi for hitt evige liv. At du kan få evigt liv vi trygg av han, og det var det som han kom til. Han var født ved en endamal. Endamålet var ikke badne, som så, men det måtte være bad, for å vekse opp til manns. Han ble mosteren, han ble Messias. Og Messias merker frelsare. Og ærastan stendur i skriftene, han skal frelsa folk ut fra synd og tørre. Spurningen som jeg vil sette der her, som luster et som bådskapen, som du har hørt, og som jeg vil si av vitte, let han ikke færa at du er båren. Let han nema til hjärsta. Åpna til hjärsta for herran nesa løtu. Tøy ta gjelder tøyna sal for tøyer og for allar æver. At en sal vil frelst og bjarga. Da Jesus kom, som Johannes 3,16 sier, er så elska i god heimen, at han gav sånn sin hin øynbarna, for jeg kvørt han, som tror at han skal ikke fortepast, men heva evet liv. Det var natt da Jesus var føtter, og natt for sjåene, og for han som ikke fer evet liv, og teker vi Jesus, vil ikke bare en natt for en tøy, men for alle æver. Og tøy det vi ber hendan bådskapen fram, nu her, og i det, for han skal nå at tøy til hjärsta, og at Herren skal gjøre just ut en liv. Og just ut i myskaste løtene kom Jesus. Det er rettelig avhvert å lese skriftene, hvordan ofte vi leser med her, at Jesus kom og en deprar løt. Han kom, ta en anke soner var båren ut ur nagen til å gjerast. Jesus stegga i lykfylkjennom. Det var den myskaste løtan for hesa kvinner som bærer sin øynaste son til grevar, men hon møtte Jesus ur Nazaret, og det brøtt i alt. Vi husker om de menner som struttust ut i sjøvnen til løtene av Genesesvattnen, og det var så dæpust, det var så ringt, og det var vi å genga bostur. Og selv av Genesesvattnen kan overgre være så ringt, til vinteren kommer åman av hattenen, bæg estanfyrir og vestanfyrir, særlig vestanfyrir åman av, og det kan gjeras rettelig avslatt. Og natten var myrk, og taida var vi at djeva opp, og halda alt var fære, da kom Jesus til herra, gengande av vattnen, og til det han gjør nu, tjatt her, han kommer til tøyen, her som du erst, nu kanskje det er øyla myrkt, tjatt her, og jeg ser rødt. Det er mist i løyvenen, det er sånn jeg går agengur, det er sånn jeg bå som vi kan få, som er døper i hesen heime, bæg likamlige, for okra kære, og for det som vi kjenner, og for land, og for folk, og vi tar hoa øttast. Det var det som hirane gjør det, tar øttavust, men England satt jo hese år, øttest ikke.
Øttest ikke. Du er glede på til det. Og til det har vi evangeliene der. Vi har en glede på til tøyen at en frelsare er føtter. Jesus Kristus, Guds soner. Hesen Jesus, som kom, og som levde her av folk, og som gjør det underverk, han døye, og han ble dripen av sin samtøy. Men Gud har sagt, og han har selv sagt til Jesus, at det er i opprøsningen, og er i løyve. Og han sier øysen til at han som tror av meg skal liva han så dør. Og for en bådskaper å bære til en mannaat som er i myskre og som er i som vandan og øttast at Jesus Kristus kan brøyta alt kjatt her. Og det så hender det at Jesus som døy og som fører til himmels, han skal komme atter. Og han skal teka til heim som har tro av han her, som er frelst ved trygg av han. Og tog er så omedelig nøyet for det at du teker det personlige, at det var for togene sint at Jesus døy. Og han døy for det, han elsker det, som vi nevnte i Jan, han gav sitt liv for det Golgata. Og vi som er frelst, vi tar tidlig imot i hånden som akkurat frelsere. Vi tar tro av han. Det kom en løt i akkurat livet hver vi søtte av Jesus. Og det kan stodkjere øsene. Jeg får be at det om en løt og jeg be en bøn sammen med meg. Be seg bønene. Om du ønsker at jeg part og lot og isner. Om du ønsker at Jesus skal være til en frelsere. Og sier ja til hans herre. Så kan du gjøre det nå. Du er kanskje ångat du hokser med det her, ångat du gjørs det, og kanskje det er så løsner, eller jeg vet så ikke at her, hese løte, som ikke hyrer noen, da vant jeg å hette kveldet for å være som alle andre kveld. Men det var det ikke. Det var noe nytt som kom inn, og brøtte alt her av liv, og tja tøymer ødlån, og i husen tørre, og i landen, og i ødlån heimen, tror jeg hesa løtene, hetta kvalitet, henda det inn, ta kom Jesus inn og ta gjør det allan månen. Han kommer til tog nu. Takk til imot i hånden, som frelser av tøynen. Jeg får be en bøn nå, og jeg får be til om at komme inn i bønene sammen vi mer. Jeg be i setningen, og du kan takke opp etter setningarna som er bygge og årene som er bygge om du ønsker at gjøre Jesus til den frelsere og for jeg høyta at det om at gjøre det at du ikke brøyter til liv og du brøyter til en avløyga og kan brøyte alt og alt rundt om til øsne av til at du teker hese avgjørende til det gjørst i akkurat livet som jeg har tidsi mot i hånden Jesus som kom og i hendene heim a frelsa mann 18 og okkom personlige. Det var en unger dronker som sett lusta etter en bådskap som hesen. En føringer her i Førjun. Det kom en bådskaper 800 heime, han sett lusta i. Og de søvde lusta av, og i heimen sjå hon. Og hese meveren, han ble rakter av bådskapen, han kom at kjenne til at Jesus taler vi han personlig. Og da taleren sier at du kan bya en bøn og take mot Jesus, ta leien seg knæ og i stoven her og be bønene om at Jesus skulle komme inn i hans liv. Og til løtene ble han frelster og en nødje skapninger. Han ble endurfødt ved trygg av Jesus. Det kan stå bli av oss nå. Så be sammen med meg, og i sin setningen om gjerne be. Herre Jesus, takk for bådskapen. Takk for Jesus som kom.
Takk at han var født i hendan heim. Etter skriften. Takk at han døy av Golgata krosset for mine synd. Jeg vil bøtja meg for hånden nå. Jeg vil teka imot i hånden som mine personlige frelsere. Teka imot meg som vi i Herre Jesus. Jeg ønsker å fylle til Herre i løyve. Hjelp meg, Herre, fram etter, og i løyven er tjent her, og elsket ditt navn. Takk, og i Jesu navn, at du teker imot meg her. Det sier ordtøyt. Bibelen sier at så mange som tog imot i hånden, gav han kraft til at gjerast bøtten Guds. Amen.